Hei hei! Ikke ta sjampisen enda. Roger her. Vi klare for luke 31. Kjør! Heia! Vi tilbake. Ja, som du hører, vi tilbake på norsk. Ble alt for mange engelsk ord. Huffa meg. Det på tide å åpne luke 31. Hos Chili Claus. Julekugel. Jingle balls. Opplegget. Ja. Det har vært en uke. Ikke tro at det ikke har vært noen chili på den tiden der. Chilien har prøvd å kutte meg fingeren. Men vi klare. Luke 31. Vi kjører på. Oi. Veldig stor luke dette. Åh. Oh. Det en habanesi. Ja, nå jeg nesten litt skuffa. Habanesi. Vindstyrke 4, faktisk. Moderate breeze. A bit more heat, but in a charming way. Ja, ja. Der var Klaus. Jeg har fått en stor sånn lakkerisgreie. Siden det vindstyrke 4, så... Fire, så vet vi da at den ikke så veldig sterk. Nei, nei. Ja, det uvant for meg også å høre at det norsk. Det det. Men, men. Den ikke sterk. Veldig god. Kan ikke ha en sånn kalender uten at det noe sterkt nå. Heldigvis så har jeg litt mer julekugels. Hvis det 15. Jeg får ta en da, for sånn på nye året. Eller rett før det blir nye året. Ja. De virker ikke så sterke lenger nå. Minst ikke 15. Og se, og da begynner jeg å se. Nei. Men. Ja, da skjønner jeg egentlig. Da hadde jeg truffet. Det tror jeg ferdig. Da kom. Kommer det, ja. Det er fin. Ser liksom at det ikke skjedde noe. Ja. Sorry. Ok, den kom plutselig krypende på meg. Ja. Ja. Åh. Oh. Jo, vi har da kommet til vei sende. På den kalenderen. Det har vært en hyggelig reise. Smertefull til tider, faktisk. Det har vært veldig hyggelige kommentarer fra dere alle sammen. Forslag til hva jeg kan gjøre. Det har vært veldig ordentlig. Det blir en video på nyåret. Nøyaktig når vet jeg ikke helt, jeg prøver å syke meg opp. For jeg har fått da av Stian, en følger og en venn. Jeg har fått denne, gjør du gale. The Death Nut Challenge. Så det blir jo å ta den en dag da. Gleder meg ikke til den. Men den kommer i hvert fall en dag på nyåret. Finne ut når den kommer. Kanskje jeg skal prøve å få meg en venn å ta på, så jeg kan plage en annen. Ikke alene. Så, men det finner vi ut da. Jeg vil takke dere alle sammen. Du kan gjerne skrive under i kommentarfeltet hvis dere er noen andre ting dere vil jeg skal prøve. Noen utfordringer, slike ting.
så kan jeg kanskje lage en egen video av det, jeg. Men nå vil jeg bare si takk for meg. Ha et riktig godt nytt år, alle sammen. Skål. Ha det bra.